Jeg har tatt inn Nore Ingebrigtsen. Nei, gjorde du det? Ja. Jeg sa jeg skulle ta inn Nore Ingebrigtsen. Nei! Jeg trodde du tok inn... Jo. Tok du Jørgensen? Nei, ja. Jeg misforstod. Tok du Jørgensen? Jeg tok Jørgensen. What? Jeg synes vi havnet på det samme. Shit, det da blir det drama. Ja. Og fri... Hei og velkommen alle sammen. Denne episoden har jeg gledet meg veldig til, for vi har med oss godeste Eivind Tveter, nummer 1 på Hall of Fame, og gjest med meg og Amin på Twitter Spaces i fjor. Velkommen, Eivind. Takk for det. Kjempehyggelig, Dagfinn. Jeg blir jo så godt humør av den introen der, det må jeg bare si. Det var skikkelig good feeling. Ja, enig. Den er ikke feil, altså. Vi er rett og slett live. Denne her kommer ut som podcast. Man kan sette oss i reprise på YouTube, så det er ingen stress hvis man plutselig må gjøre noe annet. Vi har med oss folk som ser på live. Til dere så er det bare å sende inn spørsmål, og så skal vi ta det som passer inn i episoden. Og formålet med episoden i dag er at vi egentlig skal gå gjennom Eivind sitt lag, altså hvordan hans lag ser ut akkurat nå, 10 dager før seriestart begynner. Så tar vi noen spørsmål som passer inn der, men det kommer mer innhold, og jeg skal ha med hvertfall en til, som vi også skal gjøre en lignende type sending med, der vi liksom får en sånn team reveal-aktig. Så dette her blir veldig spennende. Nå er det, ja, det er 10 dager igjen, Eivind, og det er kanskje litt mer informasjon man kan få før ting låser seg helt. Ja, det drar seg til nå, men det er rart med det hvor mye man tenker at disse generalprøvene skal gi svar på. Det er jo gjerne der du får de som går mot en startplass, som jo er alfa og omega i dette spillet her. Så jeg er egentlig veldig villig til å, om ikke snu opp ned på laget mitt, så i hvert fall gjøre store endringer opp imot neste uke da, og de treningskampene som spilles. Ja, vi har Molde mot Glimt, vi har dobbeltlaget Odd hjemme mot Sandefjord, som også de har i dobbelen, så det er jo faktisk en skikkelig førpremiere på det oppgjøret. Vi har HamKam spiller også, så det er flere lager der som spiller, som er interessant å sjekke. Litt posisjon de spiller, hvem som blir byttet av tidlig, alt det greiene der som vi skal oppsummere til uka rundt onsdag mest sannsynlig, så blir det en ordentlig... Første episode med Amin også, og ja, så det blir helt kanon. Ja, vet du hva? Jeg synes vi bare skal hoppe ut i det, Eivind. At vi rett og slett, her har vi... Av med maska. Av med maska. Her har vi laget ditt. Du har fylt opp... budsjettet ditt og brukt opp. Vi ser det på skjermen nå at det er brukt opp, og for dere som hører på podcast, så skal vi også fortelle hvilke spillere det er, og gjøre det klart og tydelig for alle. Så bare sett i gang, Eivind. Jeg er skikkelig spent på hva du har tenkt til nå. Da snurrer vi film. Det er jo noen som liker å ha litt penger i bank på når de starter et lag i første serien, men jeg er nok av den typen som liker å makse, ja, og se etter muligheter for å makse budsjettet. Så vi kan starte med å rulle ned til keeperne. Jeg tenker egentlig, det har vært noen fine poster på dette her med keeperstatistikk på de som er gjenværende. Jeg tenker at Myra hadde vært en kjempekandidat. Jeg hadde vært spent om du hadde lagt han på 4-5 eller 5, hvis han hadde fremdeles vært i godse. Men av de statistikkene jeg har sett, og empirien fra tidligere sesonger, så er Selvik en ganske... selvskreven keeper i laget mitt akkurat nå, så det må jeg bare si. Han godeste Myra hadde nok vært 5, fordi at Godse har så gode underliggende tall, altså de har bedre underliggende tall enn Haugesund, men Haugesund slapp til masse redninger, og Selvik er veldig god, så det ble jo mye poeng likevel. Og så har de endret formasjon og trener og sånn, så det er ganske interessant den keeper-situasjonen. Men hva har du tenkt? Fordi vi kan jo bare ta det fort opp her, at vi har jo en dobbelt i runde 3. Det er jo da Brann spiller borte mot Viking hjemme mot HamKam. HamKam har borte Rosenborg, borte Brann. Molde har hjemme
Kristiansund og hjemme Odd, og Odd har hjemme mot Sandefjord og bort mot Molde. Så her er det jo fire mulige keepere som man kan gå for å få dobbelt. Så er det jo litt sånn, hva du har tenkt rundt det, hvilke sånn, hvor langt har du tenkt da? Ja, og det er et godt spørsmål, fordi at jeg føler at til denne sesongen her, som vi har sett den tidligere sesongen også, så er det litt sånn kjedelig selvfølgelig, at man må sette opp laget sitt så mye opp for en dobbeltrunde. Og jeg forstår veldig godt de som da velger å bruke en keeperplass inn der også. Men jeg har i hvert fall i min vurdering sett at det er ganske mye annet spennende da, i andre posisjoner enn akkurat keeperen. Og synes Selvik har litt så mye bra før, og Haugesund har ikke det verste programmet heller, synes jeg. Jeg tenker at gressbanen, de har vel LSK der, ja. Gressbaner i mars og april pleier ikke å være av de aller beste. Så kanskje det er litt sånn hump og sprett og blir ikke så mye fint spill. Selv om selvfølgelig Haugesund sin bane har var vel den beste i fjor, kanskje, av gressbanene. Så er det i hvert fall lov å håpe der. Og Odd har, synes jeg, ikke har sett all verdens ut. Tromsø det samme. Så ja, jeg står ganske greit med den altså. Men det måtte vært André Hansen, kanskje, som var den andre. For jeg tror ikke jeg ville brukt en Brann eller Moldeplass der. Interessant. Og ja, altså Selvik er jo... Han er vel fort den beste keeperen som er i Eliteserien akkurat nå, og så er det, som redningskeeper, så er han er jo fabelaktig. Så er jeg veldig spent på hvordan den nye trener og sånn slår ut for han, men han er en så god keeper at det er nok noe jeg undervurderer litt når jeg ser på keeper, rett og slett for at jeg synes det er vanskeligere for meg faglig å gjøre en vurdering på hvilke keepere som er gode og kommer til å redde mye, fordi de er gode. Det er lettere for meg å vurdere spillestilen til laget, hvordan type situasjoner det blir i kampene, og der er nok litt sånn en ting som jeg synes er litt vanskelig, men man kan se på prosenter som redningsprosent og så videre, og hva folk vurderer, altså folk som kan keeperspill, vurderer keeperne som, og Selvik er jo på landslaget, sammen med Dingeland, ja. Så det er jo to veldig, veldig gode keepere, og han er 4,5 som du sier, han lå mellom 4,5 og 5 i prisinga, og ble dyttet ned, og da er jo, han er valgt av 40%, så den er jo, det høres fornuftig ut, så interessante tanker du har gjort der, ja. Trenger ikke bruke for mye tid på keeperne, men... Nei, vi kan gå på forsvar, vi. Ja, jeg vil bare si de to som kunne vært aktuelle, da, som er Keto og Tannvik i Rosenborg, som også har et program, og som har bra track record. De har, altså, begge har en blank. Tannvik har en personlig blank, i tanke på Tannvik. Personlig blank. Men det er fint. Ja, og Keto har jo den nummer to der, som rikker. Så, ellers kunne de også faktisk vært. Så det er noe man kan vurdere på et wildcard, som antageligvis kommer etter dobberen. Så får spørsmålet her fra minus 4 fancypodden om hva med Tangvik fra runde 2, men da må man jo gå to keepere da, og tenke langsiktig, så er jo spørsmålet om man skal legge 0,5 ekstra for å ha rotering der. Jeg så på en sånn variant, jeg husker ikke hvem det var, men jeg har lagt det litt fra meg nå, men det går an, og jeg tror Tangvik er et godt valg i år, altså det tror jeg. Men man mister jo ganske mye da, når man skal starte runde 1, og så tar man en som ikke spiller, så føler jeg det slett at jeg kommer til å ta den vurdering på neste wildcard, rett og slett, om Tangvik skal være en keeper da. Så det er det jeg tenker. Ja, støtter det. De som er glad i dobbelt keeper-rotering får jo kjøre det, men det er ikke helt min greie. Nei, jeg har nok så hodepinn med de keeper-greiene fra før, at jeg har nok, det blir som det blir, og det går jo til helvete, men da har jeg liksom bare, da slipper jeg å tenke noe mer på det, jeg tenker bare, ja, ok, det gikk til helvete, men jeg har ikke gjort ett bevisst valg på runde 1, og så er det nytt bevisst valg på wildcard, hvis ikke det skjer noen skader, eller dobler, eller et eller annet rart som skjer, ja. Kapteinen må ta en avgjørelse ut. Ja. Ok, forsvaren her ser... Ja, to blå, to hvite her. Ok. Ja, men skal vi starte fra de dyre og jobbe oss nedover da, så kan du ta det, fortelle hvem du har i forsvaret ditt akkurat nå. Ja, her har jeg på en måte gått rett i godtebutikken med en gang, og liksom valgt både de med mest sukker og mest salt karamell og ja, full pakke. Det er jo Soltvedt og Haugen, begge til 7, det er vel de dyreste.
Og så det Linnes også, rett og slett fordi at jeg sliter med å velge mellom dem, og tenker da, hvorfor ikke gå begge? Litt av valgene kan jeg jo komme tilbake til senere også når vi går til midtbanen. Ja, jeg tenker vi kan spare den der tredje midtbanediskusjonen på, eller tredje målespiller litt videre, men å ta det litt samlet der, men det veldig interessant, for du har to forsvarere fra Molde som koster mye, som spiller på wingbacken. Og så spørsmålet mitt, uten at vi skal gå sammenlignet med midtbanespillere nødvendigvis enda, det at de spiller da, hva det, 14. 17. april, og så 21. igjen. Vi har sett da Stenevik gjort det ordentlig i Europa. Vi vet at Løvik har blitt jakta av Bundesliga-klubber og skal spille en del. Vi har sett Haugen vært nede som sidestopper også. Hvilke tanker gjør du der rundt det? Det er jo umulig å vite hva som skjer med tanke på eventuelt rotasjon, hvile eller belastningsstyring eller hva du vil, men hvilke refleksjoner har du gjort der? Ja, jeg tenker at til en seriestart så er det ofte en god strategi å gå for de gode gamle klassikerne. De du vet har prestert og som kjenner rutinene, som vet hva det går i. Hverken Linnes eller Haugen er noen småtroll, så de vet hva dette går i. Jeg har full tiltro at de klarer å restituere kroppen sin til de tre kampene i starten. De har jo hatt Europa, men nå har de ikke noe der å tenke på lenger. Jeg tror ikke Erling Mo er særlig interessert i å få en skjev start i år. Nå, som i fjor. Ja, ikke sant? Nå gjelder det å ta rotta på glimt, så det ville overrasket meg om man kjørte det blir jo en debutant, eller i hvert fall en nysignering som Stenevik inn fra start i de tre første kampene. Da måtte det vært noe med helsa som ikke vi, tross alt, vi kan ikke forutse skader. Nei. Og skulle Haugen bli byttet ut etter 65, så ikke det en ulempe for en forsvarer heller, tenker jeg. Så det er det tanken der, til slutt. Ja, men jeg kjøper det, og jeg tenker også at selv om det er tett, det er tre dager, så er det starten av sesongen, og da ofte skal du kjøre inn det laget, og det at de hadde den tøffe starten i fjor, det kan faktisk være en sånn psykologisk bit til at de ikke vil tukle for mye, og, altså de prøvde jo det der Berisha som indreløper greiene, altså ikke sikkert de prøver seg på noe helt nytt som, når de vet hva som har fungert i Europa blant annet, så jeg synes det var gode tanker, og på sånn generelt grunnlag så prøver jeg å holde igjen litt på å si akkurat hvordan laget mitt ser ut nå, for det blir jo liksom, det må jo komme til uka når jeg og Amin skal ha vår hovedepisode før runden, så, men jeg synes det forsvaret her er spennende, så la oss gå videre på de to billigste, nummer 4 og nummer 5 i forsvaret, hvem har du der? Ja, for det, da lider jo, da kommer på en måte den, etter den søte kløe kommer den sure svie, ikke sant? Så da har jeg slett måtte gå til bunnen, og det er 2-4-0-forsvarere. Men så har jo treningskampen sist som jeg så mot Lillestrøm for Odd, så var det en viss finne, så vidt jeg forstår, Mietinen, som du har brystet til fine. Ja. Yes, sir! Så min første tanke var at, oi, her har O store Dagfinn Thon sovet kanskje litt i timen. Det har vært så vanskelig å finne 4-0-forsvaret som faktisk bidrar med noe. Men hva tenker du selv om prisen når du ser han lurer seg inn i elverne? Nei, vet du hva? Vi satt siste uka og gjorde litt justeringer, fordi altså, Eliteserien faktisk skal være gøy. Kan ikke ta gardere oss, prøve å... Altså, jeg føler ikke vi nødvendigvis gjør en bra prising om vi prøver å helgardere oss mot alle tilfeller da skader og ting skal skje. Og det er jo gøy om det dukker opp noe 4,0. Vi har ikke priset noen som i utgangspunktet er i en første elver til 4,0. Men vi har på en måte gitt de som er kanskje backup nummer 2 da en åpning. Og det er jo det som er tilfellet med Metinen, at Solholm Johansen er skadet. Og Hien er skadet. Og de to var i utgangspunktet foran. Så han er nummer 4 da, av to plasser. Og nå er han inne, og så får vi se om han starter igjen mot Sandefjord på søndag, er det vel. Gjør han det, så starter han. Da kommer han til å spille de første rundene, og de to nevnte, de er ute så lenge at da kommer han til å spille dobbelen. Så, men jeg refererer til episoden jeg hadde før i dag med Tor-Henrik Stensland når det gjelder Odd, så uten å gå noe mer inn på det, så vil jeg anbefale folk å høre der, for da får man skikkelig god info på det Odd-laget, og som da dobler runde 3. Så veldig fint valg, spennende å følge han. Du har jo som da, jeg vil jo tenke at han da er en fjerde mann på midtbanen her, når vi hører hvem du har på neste, fordi han er
på benken, men en på en måte unna å spille, sånn som jeg vurderer forsvaret til Hamka nå. Så take it away. Ja, nei, men det nok riktig det, og han vet inn i mitt lag nok ikke tiltenkt en plass i elveren, men det jo alltid en bonus å få en så billig mann som spiller og som kan komme inn. Det åpner litt nye muligheter. Så skal vi scrolle videre. Ja, det var Bjarnason da, som på ja. Hamkam, det sa du sikkert, som femte midtbane der. Han har jo spilt litt i treningskampene. Ja, forsvar, og han da, Fredrik Skjølstad skadet ute til i hvert fall starten av mai. Og da det jo den nye Luke Mares som har blitt hentet, skal nok spille, og ikke minst Halvor Rødølen Oppsal skal spille, og Jon Olav Norheim var bra i fjor, så de tre nok mest sannsynlig førstevalg, men Bjarnason jo fryktelig nærme da, det skal ikke mye til, og plutselig så han inne i stedet for en av dem, så han, det jo de to 4-0-forsvarene jeg liker best, hvis man ser vekk fra det og eventuelt blokkere da, for en dobbeltspiller som kanskje i form man har lyst til å hoppe til runde tre, for begge de to har dobbelt i runde tre. Det et viktig poeng det der med å blokkere, så det litt sånn, når du ser B-keeperen min også, han Østrått, en jeg ikke har hørt så mye om å innrømme, men han var en av to keeper i Hamkam, så da han en plass unna, men samtidig så tror jeg ikke jeg kommer til å stacke opp med Hamkam-spillere, hverken i mål eller utenfor mål, så... Bjarnason en som jeg tror kan få tillit i motsetning til kanskje en 17-18-åring som disse andre 4-0-forsvarene. Så det fremstår for meg som et ganske sånn klink siste forsvarsvalg da, for folk som ikke vil gå 2-4-0 kanskje, men bare en. Nei, og han jo, har vel høy eierandel allerede, tror jeg, 29%, ja, så han høyt valgt. Og Mietin, han sjekket jeg i dag tidlig, da var 0,4%. Og jeg sier ikke at det på grunn av episoden med Thor Henrik Stensland, men nå han overdoblet, så han på en blank. Så etter at du, nummer en på Hall of Fame, har han inne nå, så forventer jeg at han på 2% i morgen kveld. Så han tar en ny dobling der, så det blir spennende å følge den utviklingen, og så vil jo selvfølgelig, praten vil jo gå i fantasy-miljøet hvis han spiller igjen mot Sandefjord, fordi da tror jeg det blir en vedtatt sannhet at han skal med, mistenker jeg. Det spørs om han like kul sånn på utenfor banen som den forrige finnen i Odd, for svaret. Det skal vel litt til. Godt så. Poeng. Det var, og hva het han igjen? Nå står det helt stille. Ja, Thomas, Diego Thomas. Ja, riktig. Han hadde stil. Han blir et savn. Ja. Så han blir faktisk et savn. Så vi håper å fylle i hvert fall noen av skoene hans da. Kanskje slipper seg ned. Det vel det han går mest. Slipper seg ned. Ok. Nå får vi faktisk en melding her. Du nevnte rett før vi gikk live at Odd hadde lagt ut en sånn der liten emoji som sier at nå kommer det inn noe nytt, en ny overgang, og nå får vi på chatten her fra BM22 at Odd lånte nettopp en midtstopper fra Odense, ble klar for 10 minutter siden, så her må vi jobbe litt inn mot frist altså, men 4-0 fortsatt er jo, det er ikke sikkert han skal rett inn i elveren uansett, altså spiller Mietin bra, så er det bra, de trenger jo en backup også, så vi får se, det blir spennende. Da gjør ikke hele episoden, Dalfin, sorry. Vi avslutter start på nytt, sletter den her. Ok, la oss gå til midtbanen. Det jo her de største, føler jeg, dilemmaene ligger. Det på midtbanen. Og her det to gule og tre hvite. Så, ok. Skal vi jobbe oss fra de dyre og ned? Fordi jeg ser jo her nå at du har forløpig da, en glimtspiller. Jeg mistenker at det ikke noen glimtspiller på topp, men foreløpig har du en glimtspiller. Og du har godeste Albert Grønbæk, kanskje Eliteseriens beste fotballspiller, 10,5 millioner, eid av 61%. Så, ja, hva tenker du her? Det vel, du har tenkt mye som veldig mange andre her da, helt tydelig. Ja, og det mange som har satt ord på de tankene jeg har også, blant annet... Eliterådet, som trekker frem at det vanskelig å stable særlig flere enn en når du skal ha alle disse her premiumspillerne med dobbelt. Så Grønbæk føles på en måte som et slags origo, en slags stødig havn man kan bare hvile litt i motsetning til disse resigneringene i Jens Petter Hauge og Håkon Evjen. Så de to havner opp på laget mitt før eller siden, altså. Men nei, mann i sin issue, så da blir det, ja, det gamle eller stødige danske.
Han får jo 90 minutter og god og hadde 9 skåringer, 4 målgivende i fjor, 17 målpoeng der, 12 bonus. Han kan helt sikkert ta det opp et lite hakk. Jeg har jo snakket om det med Amin på sending tidligere, at jeg tror dynamikken på venstresiden blir annerledes med Jens Petter Haug, at han i større grad kan spille opp slash. Altså, Pelle hadde masse assist med gode passninger, så det er ikke det det går på. Det mer det at jeg tror han mer villig til å gi opp et par gode posisjoner for at Bjørkan og Grønbæk kan komme i de. Så den dynamikken blir spennende, og jeg gleder meg til å se den kampen mot Molde på, tror det er søndag. Det blir jo, det er generalprøven sin det. Altså, det er jo, ja, det er jo nesten for bra å ha en sånn kamp før seriestart. Du skal ikke ha... Jeg mener de hadde det i fjor også, og det var jo et fyrverkeri. Det ble ikke så det ble 5-6 mål og sånt. Det var jo helt... Ja, nei, det blir kos. Ok, vi kan jo bare ta en super assist på programmet til Glimt, så har de da borte Fredrikstad, hjemme Viking, borte Lillestrøm. Fredrikstad borte, vanskelig å si hva vi får. Vi vet jo at det er et 5-3-2-lag som godt organisert defensivt, kommer med masse energi fra et opprykk. Viking hjemme har jo pleid å ende sånn 4-3 og sånn, så det er jo, det stinker jo mål. Lillestrøm borte, spørs hvordan gressbanen er. Lillestrøm er kanskje ikke det samme laget som det har vært i tidligere år, så altså, Glimt skal score mål. Det er jeg ganske trygg på. Det er bare det at, som du sier, det er ikke så lett når ikke Pelle er der å bare sette det bindet på en Glimt-spiller, fordi det kan bli større spredning i år. Og det er vel, jeg regner med at, det, at du er på den tankegangen du også. Ja, og også den tankegangen igjen at liksom, ja, disse to resigneringene her kjenner Eliteserien de også, men det er en liten stund siden. Det er så greit å bare gå med de du vet har levert, og som bare kan gå rett inn i det igjen. Og så er det fint å tenke på at Grønbæk har gjort noe av det der dumme røde kortet sitt, som han kanskje fått en gang i karrieren. Det fikk han i den Ajax-kampen, så da er vi trygge på det også. Ja. Godt poeng. Hva gjør det da, hvis Jens Petter Hauge skårer på en straffe, skårer på et spillemål, får en assist, de vinner 3-0, Grønbæk har ingen målpoeng. Du må bare vente til runde 3, og selv da kan du, skjer det noe med dobbeltlagene, så er det er det eneste som måtte jeg, ok, det er to ting da, nå skal ikke jeg avsløre for mye laget mitt, men jeg sitter og grubler på den her, for jeg har ikke bestemt meg for om jeg skal gå Grønbæk eller Jens Petter Hauge. Jeg kommer mest sannsynlig ta en av dem. Og på en måte føles det tryggest med Grønbæk, både hva han leverte i fjor, og han er i form. Jens Petter Hauge er akkurat tilbake, har ikke scoret mål de siste årene. Samtidig så er jeg litt der at jeg er ikke helt komfortabel med å sette kapteinspinnen på Grønbæk. Men så spørs det om du egentlig trenger å kapteine en Glimt-spiller i starten. Det er ikke sikkert du trenger det. Så bare har du noen kjappe tanker om akkurat det, mens jeg får opp kamprommet her, når det gjelder kapteinsbiten. Før vi går videre? Ja, men det er akkurat det jeg har for så vidt konkludert med akkurat nå. Fordi hvis du da går Hauge, så sier du litt sånn indirekt at jeg har tenkt på kapteinen han. Med tanke på den 11,5-prislappen, blant annet. I mitt lag da, uten å, det er jo ikke noe bombe, kanskje hva som venter på topp, men der er det i hvert fall to gode kapteinskandidater som selv med bortekamp i runde 2 for en av dem, og hjemme mot et veld, i hvert fall i fjor, veldig sterkt forsvar i Fredrikstad, så kan det kan brann på hjemmebane første serierunde. Det gjør det litt mindre smertefullt. Ja, jeg ser den. Vi kan gå litt mer inn på kaptein helt mot tampen, tenker jeg. Ok, resten av midtbanen, hva sitter du med der? Ja, her kommer de litt som perle på en snor, disse her unge gutta da, i 6,5-klassen. Og dette er sånn, dette har en litt sånn, jeg er ikke super trygg og fornøyd med dette egentlig. Men det jeg har sett av Skogvold da, for å ta han først på Lillestrøm, som nå er midtbane og blitt selvskrevet venstrekant i Lillestrøm, Han ser rett og slett kjempebra ut. Jeg har fulgt Lillestrøm litt ekstra tett i vinter, og har sett han herje med både Koffa og Odd, da, som har vært de to siste her. Han virker å ha superfart, bra fysikk, og også et overblikk, som han viste spesielt da han fant Lene Olsen der, som gjør meg trygg på at han ikke vil choke så mye da, foran mål.
Men igjen, 19 år, ung gutta, litt vanskelig å stole på dem fra start. Men det noe med prisskiktet her, og at de virker så nailed i laget, at, at det kan faktisk hende jeg lander der. Og så har Lillestrøm en fin åpningskamp. Det har de, har KBK. KBK hjemme er det vel. De har egentlig ganske fint program generelt. Jeg synes Haugesund borte, med tanke på at Haugesund har endret spillestil, kommer til å ønske å ha ball og presse høyt, gjør at den kampen kan bli mer åpen. Det kan man på en måte si litt om Lillestrøm også, med som også har gått vekk fra en bakre treer og en spillestil som kanskje ligner faktisk litt på det Haugesund prøver på. Og så er det dobbelen med Glimt, og da går det selvfølgelig an å komme seg på noe midtbane fra en av de som dobler, for eksempel. Absolutt. Han kan fort bli til en brand midtbanespiller, altså. Så det er riktig. Han er i farezonen der. Men synes ja. Han fortjener en shout. Ja, nei, Skogvold har sett bra ut. Av det jeg har sett, så ser det jo... Det er så kult at de har valgt å kjøre ut på siden der, og man ser at det passer overraskende bra, og det er ofte lettere å ha utgangspunkt på utsida og ikke måtte tenke 360 grader og måtte jobbe feilvendt med svære stoppere på seg, så jeg tror det passer han, og det ser jo ut som han har jobbet litt med fysikken i løpet av vinteren også, så nei, ja, han ser kjempespennende ut. Ja, konkurrenten er jo Mattis Boldi på en måte, men han vet jo ikke tåler alt for mye, så det, du må ikke bli skuffet hvis han blir byttet ut etter 70-80, men jeg tipper at på den tiden så har han gjort noen bekker svimle på veien. Ja. Det blir spennende å se. Hva tenker du om har du vært på Åråsen og gransket hvordan status på matta er? For det er jo det du snakket om med i fjor, vet du, med Stabæk på Nadderud der, så det var jo Bohinen fotball, de spilte veldig direkte, men da ble det ofte noen clean sheet, og det var gunstig for både Pettersson i mål der, og Høg kunne krige på topp, og Sandefjord også spilte vel, hadde vel en kamp uten en eneste sjanse noen av veiene, 0-0 der på et jorde, så det er jo en faktor da som man må ha med, men Åråsen har vel det de kan gjøre i forhold til klima, det gjør de i hvert fall der, det er jo flinke folk, men hvordan har det vært tidligere år? Nei, det skal nevnes at landslaget vårt, de driver jo og trener på feltet ved siden av Åråsen. Det har de gjort i lengre tid. Og der er virkelig baneforholdene kjempebra. Så det ville overrasket meg om ikke selve hovedarenaen var like grei da. Jeg tipper at det er jo ikke top-notch i sen mars, men jeg tror ikke det er noen som er bekymret der, altså. Nei. På Romerike. Ok, du har flere på 6,5 millioner her, så la oss gå på... Flere unggutter. Det er en sånn bracket her med 3 6,5 midtbanespillere som er unggutter, men som virker nailed i lagene sine. Ja. Så det er ganske spennende. Vi kan ta, det er to hvite da, det er Tveldo og Nypan som spiller i Rosenborg og Odd. Og det som er fellestrekkende for dem også er at ja, de er unge, men de har bevist på eliteserienivå at de har dette inne, og de har vist i fantasy-øyemed at de holder nivå. Tveldre var jo egentlig bare bytteprioriteringer unna å være nødt på alle slag i innspurten i fjor. Det målet han hadde på Brandt stadion var litt sånn, det synes jeg gikk litt under radaren også, en sånn mini-Maradona der. Og jeg skjønte at rapportene på ham også er bra. Nå skjønner jeg at han har litt sånn småskade, selv om han ikke er flagget her. Så det er litt opps. Så det gjør han også litt sånn... usikker i mitt lag, men han jeg tror ikke det tar lang tid før han er på alles lag heller, hvis han fortsetter der han slapp i fjor. Og da er det ikke sikkert å forholde han legge i lite serien heller. Nei, da, han kan fort gå for mellom 20 og 30 til sommeren, han, sånn som prisen er nå, og du trenger ikke å være ung og god veldig lenge i lite serien før det kommer store bud, så han kan fort bli solgt til sommeren. Og er jo da flyttet fra spissposisjonen som han spilte på høsten i fjor til venstre kant i år. Ja, jeg skulle ikke spørre. Samme som Skogvold. Ja. Samme som Skogvold. Han, Odd-personen du snakket med, sa han litt om hans posisjon og rolle og tiltenkt liksom, spillestil, eller? Kan du dele noe der? Ja, han gjorde det, så jeg kan ta noen ting på det, så kan du få gå og høre på den etterpå. Men det var jo som du sa, at han har hatt noen smågreier, da, som, det er litt som den ene usikkerheten. Men han vurderte at han er fort den som blir byttet ut sist av midtbanespillerne, at det foreløpig nå så er det fort Nore Ingebrigtsen som kan typ bli tatt ut for midtskogen, og så kjører de på en måte en sånn
Børven som falsk kant som kommer i boks som på tampen hvis de jakter mål og litt sånn Jørgensen nå kan bli byttet ut mot Hussein altså Etzels Hussein etter hvert så, og så er det det med kontringsspillet så er han den raskeste og Børven kommer gjerne og møter litt for å bli spilt og feilvent legge igjen og så igjennom til Velde så han holdt til Velde som det beste valget på midtbanen til Odd Og etter liksom jeg har hørt på han og det jeg har sett selv, så støtter jeg den så lenge han frisk. Helt 100% da. Og det får vi svar på søndag. Spiller han 75 pluss der, så det good to go, tenker jeg. Mm, veldig spennende. Ja. Gøy. Ja, og så det Nypan til slutt. Han tror jeg har snakket mye om i ulike forum. Det har jo blitt nevnt at han alt for underpriset også. Jeg vet ikke, har du en kommentar? Mm-hmm. Ja, altså han lå jo mellom 6, altså, men greit at det var mellom 6 og 7 et sted, og så endte opp med at det var 6,5 eller 7. Greia jo det at han i fjor og underliggende tall har vært en bedre fotballspiller enn fantasyspiller. Når vi så på førsesongen i fjor, så var det Broholm som så ut som den målpoengspilleren av de to, og da gikk vi tilbake til U-landslag og alt mulig. Men så har han utviklet seg på den biten nå over vinteren, synes jeg, sånn i avgjørende situasjoner, at han roligere og bedre. Så, altså, Rosenborg-spillerne det litt sånn rart det der, fordi Rosenborg-spillerne har vel i 4-5 år vært priset så høyt at de har vært helt irrelevante. Og går man 3-4-5 år tilbake, så var de kanskje priset som det beste laget i Norge, og ingen av de ble relevante, og som gjorde at man hadde så mye penger at man vassa, ikke sant? Så nå har vi gjort det motsatte, vi har gått ned, men nå har jeg faktisk troa på det trenerteamet som der, motsetning til de siste 5 årene omtrent. Så ser jeg nå mener jeg at de har gått riktig vei og har riktig folk der, men jeg tror ikke det noe quick fix. Jeg tror ikke de topp 3 på noe som helst måte i år. Jeg tviler veldig stert på det. Så jeg tenker at vi har satt en pris som gjør at det er mulig å gå dit selv med den usikkerheten om stabiliteten deres, og så kan de bli kjempepiks etter hvert, men det vet vi ikke enda. Det litt der vi har satt prisen, så jeg har jo ikke lagt med i prisen at han kan spille spiss. Den prisen her satt som han som indre løper. Ja, det skjønner jeg godt, fordi det vel først nå i vinter at det har begynt, eller sen vinter, at det har begynt. Ja, og det nok en korttidsgreie. Så lenge Ole Sæter blir klar, så skal han spille indre løpere. Mm. Og jeg jakter litt et annet fantasy-prinsipp som er fint å følge, er jo det å jakte oppside. Jeg ser også en oppside på Nypan her. Han vil ja, jeg tipper at han heller ikke er først på lista over de som blir byttet ut. Nei, det tror ikke jeg heller. Nei. Det er faktisk et jækla godt poeng, altså. Det er veldig, veldig godt poeng. Han er jo fort lagets beste, om ikke en av de 2-3 beste spillerne på laget, og kanskje litt overhypet på hvor god han var i fjor, sånn totalt sett, men det er jo alderen, og når man ser liksom maksaksjonen hans, de beste aksjonene hans viser at ok, det her fotballspiller. Du ser at det her kommer til å bli veldig bra, og at han har, i perioder så viser han noen ting da, som på veldig, veldig høyt nivå. Så han eid av 45%, så det jo et tydelig tegn til at folk synes at han for lavt priset. At kanskje 7,5 for eksempel hadde vært riktig, så får vi se da. Og det jo litt det samme med Grønbæk, at det også føler folk for billig, og det kan jeg at det blir det, men basert på statistikk, stats, og så vi har sett på stats pluss lagt på en forventning om at han gjør det litt bedre, og derfor endte vi på 10,5, så jeg synes den prisen riktig da, så får vi se om det hvordan det blir. Ja, ja og ingen av disse her 6-5 gutta som jeg har plassert her er jo heller, det er ikke de som skal dra lasse heller, får de et målpoeng hver på en måte i snitt eller rundt der, så er jeg jo egentlig fornøyd, sant? Og det har alle disse her potensial og kapasiteter. Så ja, kanskje jeg snakker med varmere enn å være her. Ja, det jeg liker med Rosenborg, jeg har hatt, det er to spillere på Rosenborg, jeg har hatt litt sånn inn og ut av laget, jeg har hatt en av de, to av de, ingen av de. Skal ta det litt senere, men det jo blant annet på grunn av det programmet, og at det der. Det er jo da Sandefjord hjemme, Godse borte, Hamkam hjemme. Det et veldig, veldig pent program. Også hvis man ser på det defensive, så vel det her noe av det bedre man kan få. Hvis du tenker på defensiv for Rosenborg, så spørsmålet om det et lag som kommer til å holde mye clean sheet. Det jo et spørsmål, men vi var jo ikke innom det her nå i stad, men Reitan en jeg kommer til å følge veldig med på i neste kamp, for å se hvilken type rolle han spiller. Fordi han kan spille stopper,
eller han kan spille høyrebekk, og som høyrebekk kan han enten bli den bekken som går høyt, eller den som blir igjen, for de bygger opp angrepene i en treer med en av bekkene, og da kan de velge om de har den venstrebekken eller høyrebekken nede. Det har vært mest at det har vært venstrebekken som har blitt holdt nede. Yttergård Jensen, Pereira, de har vel prøvd Nemsik der også, Tagset og så videre. Så det blir spennende å se, absolutt noe å følge med på. Ok, angrep. Det her, jeg tror jeg vet hva, jeg tror på en måte at jeg kan gjette hva som er der utenfra, hvilke penger som har blitt brukt her. Det er vel en liten usikkerhet på den tredje, der er det en sånn 70, der er en 80-20 feeling på at det er Kirkevold og ikke Mava, men vi får se. Nå skal du avsløre, for det her vet ikke jeg heller. Nei, så bra, fordi din observante lytter eller ser jo da, eller har erfart at det er tre åndspill allerede, så Torgeir Børven er jo ikke mulig ikke å få inn. Han var sterkt vurdert, men der er ikke pengene, strekker ikke til der heller, så du har rett i at det er Pål André, Målpål, Kirkevold, som står der, men jeg så jo også kampen deres, eller deler av den, mot Sarpsborg. Da kom han vel inn, tror jeg. Det var vel, var det ikke Mava? Ja, det var litt... Ja. Han er første valg, altså. Det er ikke noen tenker på. Jeg tror det. Jeg blir litt sånn. Ja. Jeg tror det, altså. Men vi må ta selvfølgelig den siste kampen nå. Hvis han da starter på benk der, eller blir byttet ut først tidlig, da må man begynne å undersøke inn mot Hamkam om det er noe skade, eller rett og slett at nå er det mer åpent. Fordi han var jo den beste spissen deres i fjor, og var på en måte en kanskje lagets beste spiller. Og, altså han var så viktig i oppspillsfasen og i press og alt, så jeg sliter på en måte med å se at han ikke skal spille, og da spilte han 90 alltid. Så vi får nesten vente og se når det henter Niklas Ødegaard, som også kan, er en sånn fysisk spiller og kan gå inn på topp, selv om jeg tror han er mest aktuell som indreløper, så det blir interessant å se i siste kamp, men han tok også straffe nå i en treningskamp. I fjor så var Udal førstevalg og Skjølstad andrevalg. Skjølstad er nå skadet. Og så har jeg en sånn teori, eller bare sånn fra sånn trenerhodet, at hvis du har en spiss som er viktig på laget ditt, og han skårer på den ene straffen du får i preseason, da lar du han ta nesten uansett. Og det er også litt sånn tanken min på, nå husker jeg ikke hvem det var, men en annen spiss. Også som jeg tror kommer til å, jeg tror han er først på straffer. Mest sannsynlig, kanskje hvis Udal starter en kamp, så tar Udal det, men eller mest sannsynlig, men jeg tror ikke Udal starter, jeg tror det er Mava og Kirkevold som er første valg, og da er det 6-0 altså, det er en billig pris for en som da, hvis du tar med Dob, at du får en ekstra kamp, så jeg synes han er et bra valg, det er bare hvor stor er oppsiden der da, fordi du skal ja, vi kommer inn på litt det med hva du tenker under tre, hva du tenker å gjøre der. Nei, det er nok satt opp mot et spissrørsløtte her i runde tre. Så ja. Ideelt sett så kan laget, eller helt fint kan laget stå til da. Det er på en måte utgangspunktet mitt, og så vet vi jo at det kan skje uforutsette ting, eller at det er noen tog man ikke har noe valg med å hoppe på, sånn Adam Pellegrino i fjor. Men her også har man jo anledning til å vrake Grønbæk da, akkurat i runde tre, til å booste opp Kirkevold til noe enormt, bare for en punkt, ikke sant? Det har jeg ikke tenkt på som en mulighet. Det er en bra tanke. Spare bytte i runde to, ha litt is i magen der, selv om det ikke skulle gå helt veien, og så har du den muligheten til å gjøre det kostnadsfritt i runde tre, med tre premiumspisser. Kanskje ikke da tre med dobbeltrunde, men i hvert fall en knakende god og i form spiss da, som viser seg. Og det kan jo være alt fra Thomas Lene Olsen til Sæter. La oss si han skulle på en måte bli frisk og møter han kan hjemme. Det, ja. Spennende tanke. Og jeg er også der at jeg har lyst til å sette opp laget uten at det er sikkert noe mange lurer på, er liksom, skal de planlegge bytter og så videre. Og maks ett er liksom min tanke der, at du kan for eksempel dropp den siste Molde-spilleren, dropp den siste Brann-spilleren, men bare en på en måte. Jeg vil starte med 5 av 6 i hvert fall, fra de to beste lagene som dobler, og så er det litt mer trikk i den tredje på Brann, og da kan man velge å gå uten, men å ha en vei dit. Og så har du en utvei med
til Børben der hvis han ser fantastisk bra ut og Kirkevold ut av laget for eksempel. Det skal vel litt til at du gjør det bytte, men altså, det kan jo skje. Det jeg tenkte i et tidligere utkast jeg hadde, der jeg hadde bare to fra Molde inne, nå, akkurat nå har jeg tre, det er, det her er, vet jeg, har jeg ikke hørt noen snakke om før, men det er å gå fra Hauge Grønbæk til Eikrem, hjemme mot KBK, hjemme mot Odd, og jeg vet det varslampene går 60 minutter, det starter en på benk, men bare det taket der, hvis du liksom skal gå og bytte han ut igjen, eller ta wildcard etterpå, så er det jo en sånn sinnssyk oppside pluss diff på en av ligaens mest geniale spillere. Det er veldig morsomt, men jeg tror jeg kommer til å gå tre fra Molde og på en måte låse meg ut av det, men se de kampene av KBK og Odd hjemme, det er noe av det beste du kan få, og da kunne ha de to viktigste og beste spillerne offensivt for Molde, hvis Eikrem og Gulbrandsen starter sammen, da kan de få 4 målpoeng hver på de to kampene. Hver. Da begynner jeg å lure på om vi er i 2024 eller i 2018. Ja. Ikke når sist de spilte sammen før Gulbrandsen stakk ut og Cardiff-eventyr og alt mulig. De har vel spilt sammen 8 år. Før i Molde, gjør de ikke det? Jeg tror det, men Eikrem var også noe i Sverige og noe, var en halvt år i USA. Nei, jeg er litt usikker på den, altså. Den må vi gå tilbake til og sjekke, men de så spennende ut sammen før Eikrem ble skadet, og jeg tror jo at Eikrem rekker seriestarten, kanskje han blir innbytter da, men jeg tror jo han kommer til å bli klar til runde 3. Så får vi se da. Ikke slipp den. Ikke slipp. Nei, vi må, men det er det der å ha to bytter, for da kan du faktisk gjøre det. Selv hvis du går tre fra Molde, så lenge resten av laget er satt, så kan du gjøre noe artig der. Men du har den biten at, jeg føler det med Eikrem hadde vært mer aktuelt hvis jeg hadde tenkt to kapteiner, og man ikke hadde hatt Bård Finne i miksen. For da kunne du kjørt Eikrem og Gulbrandsen kaptein. Det er fortsatt oppside der med å kjøre inn Eikrem, men du må kanskje bytte han rett ut igjen, for det er glimt bort i neste kamp. Han har de der minuttene han har med kroppen sin, så det er liksom sånn, jeg føler kanskje ikke det er verdt det, men det er jævla gøy tanke da. Ja, absolutt. En annen tanke, altså nå fikk vi ikke sagt de to andre spissene jeg har på ja, laget, det men det er kanskje ganske selvsagt når det er da Finne og Gulbrandsen som har vært på alle slipper. Finne har vel noe sånt som 70-80% eierskap, tror jeg, så det er, ja, det er bort, du er glad i risiko hvis du går uten han fra start, vil jeg si. Men det jeg skulle nevne liksom, med to kapteiner siden du nevnte det, det er jo det en veldig god grunn, synes jeg, da, til å gå spisser i denne dobbeltrunden her og spare to kapteiner, er jo fordi at det er vel rundt runde 10 hvor Glimt har en dobbelt. Er det ikke det? Og den er riktig. Jo helt ellevilt bra med to hjemmekamper mot lag som er tippet i bunn. Og se om jeg klarer å få det opp her. Du kan jo ikke cappe 3 Glimt-spisser. Så det å stå uten på en måte muligheten til å gå for eksempel 2 midtbanespillere der som kapteiner, det synes jeg i hvert fall er verdt å vurdere da. Ja, vi har det på skjermen her, det er ikke veldig, veldig tydelig, jeg har ikke fått forberedt det, så det her kommer på sparket da, men det ligger jo inne på Twitter-kontoen min, så har jeg delt det, så det er runde 10 da, det er et stykke fra, men der har altså Glimt KFUM hjemme, og Sandefjord hjemme. Can it get any better? Altså, det er de dobberne som Molde, altså Molde har runde 3 og Glimt har runde 10, det er what dreams are made of, altså. Fytterakker. Ja. Det er grisete. Så hvis du står med spissrush der og capper da Høg da, som potensielt er i form, så misser du samtidig sjansen til å cappe Hauge og Grønbæk, eller Hauge og Sørli hvis han plutselig er on fire, sant? Ja, altså tanken min er også spissrush runde 3, to kapteiner i runde 10. Det er liksom hovedplanen min. Ja, og det eneste... Det er det. Fordi Rik Onkel er jo en mulighet i den runde 10, på grunn av at du kan laste opp med dyre brand og så videre, men nei, jeg tror to kapteiner er bedre der, og så kan det skje uforutsigbare ting der Rik Onkel kommer til nytte, så jeg synes den tanken med to, Rik Onkel runde 3, for da blir du kvitt også en chip man må på en måte stable laget litt til det, man må frontloade der. Og to kapteiner kan du smelle av uten å planlegge, så det er liksom veldig fint å få brukt det, og når man har mål, altså man har Finne og Gulbrandsen, med det Gulbrandsen har gjort i vinter og Finne i fjor, så føler jeg det er ganske sånn rett frem, altså. Jeg synes det, så jeg liker den tanken.
Ja, kan vi ta... Dette var laget. Dette var laget. Sabla bra. Kan du klare å zoome ut så vi får hele laget? Ja, stemmer. Vi må ta benken. Ja, benken. Nei, benken, Nei, benken med. Ja. Benken med. Men vi kan ta gå inn på... Ja, det kan godt gå inn på hvis du får det opp her. Ja. Så kan du, vet ikke om du kan zoome ut så vi ser hele litt større del av laget. Ja, ja, ja. Se her, vet du. Nydelig. Og da har vi... Ja, kan vi ta bare en superrask kapteinprat om de to første rundene? Runde tre er jo spissrush. Hva tenker du der med de spillerne du har? Det var jo tre dyre spillere fra de tre beste lagene. Ja, nei, per nå så står vi inne på Gullbrandsen i runde en. Mot Godse. Ja, mot Godse. Nå så jo Godse... De har jo fått mye goodwill med tanke på de... solide stopperne de nå har fått, og at liksom de kommer til å bli bra bakover, men så fikk de seg en på tygge mot Sandefjord nå. Så på tygge at Twitter-kontoen til Godse ikke var på engang, med tygge til forkappen, og det jeg kunne se. Kanskje like rett når de tappte 3-0 mot Sandefjord. Så da tyder det på at de kan score selv på disse her tårnhøye stopperne deres. Runde... Ja, hvordan du vurderer han i hvert fall foran... Grønbæk mot Fredrikstad, og hva med godeste Finne da, mot Tromsø der, som har et par suspenderte spillere, mest sannsynlig. Ja. Ja. Med tanke på den auraen, borte, ja, med tanke på den auraen i første runde Haugård hadde i fjor mot Molde, så tør jeg ikke spille noen brandspiller nesten. Det var jo helt umulig å score på han der oppe da Molde var der sist, så... Neida, men Finne er sikkert bra valg også nå, altså. Men det, går, det er hjemmebanefordelen som får, ja, jeg ser det. Som får edgen her. Ja. Hva tenker du om de som har lyst til å gå Thomas Lene Olsen fra start og kapteinen mot KBK første kamp? Nei, ja, han er egentlig en stor FOMO her, som jeg bare innrømmer. For han er jo den alt skal siktes mot, og den alle spiller til for en mål i Lillestrøm. Og hans skulle, altså hadde det ikke vært for dobbeltrunden, så hadde han vært på laget mitt fra start. Det er jeg ganske trygg på. Ja. Kanskje til og med over Finne, for alt jeg vet, for han er på straffer også. Og det har blitt snakket om før av Eliterådet også, og sikkert av dere også, om at Finnes minutter er jo nesten alltid truet. Fordi han spiller ikke alltid 90, og han har jo en heltent Heggebø i bakgrunnen der også, som stjeler minutter på topp for han. Mens Lene Olsen, han er 90 hver eneste gang, så lenge det ikke skjer noe spesielt. Så, ja. Men når det blir som det blir, så må man tåle, de bak sofaen rundene. Ok. Ja, jeg støtter den. Vet du hva, nå skal vi gå innom spørsmålene her, og så skal vi rett og slett bare se om det er noe vi kan ta nå før vi runder av. Fra Leon, hvilke spillere ser dere bli populære kapteiner i runde 1 og runde 2? Da kan vi få opp kampprogrammet igjen her. Jeg tror faktisk Grønbæk kommer til å bli ganske populær hvis du ser på den sånn alle spillerne i spillet, med tanke på hvor stor eierandel han har, og hype ikke minst, og fortjent hype. Hva tenker du om cappene? Du var litt innom det i stad. Ville du gjort det? Jeg vet ikke. Jeg har lyst til å se... Det er faktisk det er litt rart å sammenligne Molde og Fredrikstad. Jeg er klar over det. Men de forsvarer seg i en ganske lignende struktur. Så jeg har lyst til å se hvordan... For Glimt kommer til å øve på hvordan de løser venstresiden med hvem holder bredt, hvem går inn, og så videre. Mot FFK i lavt. Både medium og lav blokk. Og jeg har lyst til å se hvilke... Det er det jeg ser på, kommer til å se mønstre. Altså hvem er i hvilke posisjoner og når. Og hvis jeg ser det mot Molde at det ser jækla bra ut for Grønbæk, så kan man vurdere det, men i og med at jeg tror at Jens Petter Hauge er på straffer, og at han på en måte er litt høyere fram når det kontres og sånn, så tror jeg det bare er et eller annet i meg som gjør at jeg er ikke helt her at jeg har lyst til å kapteine Grønbæk selv, men jeg kunne funnet på å ha gjort det med Jens Petter Hauge. Det er der jeg er nå, og vi har jo satt han 1 million over Grønbæk, og det er jo...
Så det sier seg selv da, det jo vår vurdering, og så det jo, vi kan jo ta feil, og det jo der alle andre finner verdi i prisene, ved at vi kanskje har gjort noen vurderinger som ikke alle andre enige i, og det, sånn vil det jo alltid være. Så for meg blir det, hvis jeg skal kaptegne en glidspiller, så det Jens Petter Hauge akkurat nå, men jeg kan endre mening mot Molde. Og så det to andre kandidater, sånn, hvis vi ser vekk fra Thomas Lenne Olsen, fordi jeg ser ikke helt hvordan man skal komme seg dit, det jo mange, noen kommer til å gjøre det, og da tenker jeg at hadde vært jævla gøy å bare kaptegne han mot KBK, men hvis du ser Finne og Gullbrandsen, så føler jeg at det 50-50, omtrent i mitt hode. Jeg der fordi at Godset ganske bra defensivt, jeg tror de kommer til å heve seg til en sånn kamp, og det kan ta litt tid å bryte dem igjennom. Så kan man si det samme for Tromsø, men der har det også vært mye opp og ned i vinter, og de har ikke funnet helt stabiliteten, og ja, jeg husker den første runden mot kampen mot Molde i fjor, men altså, de ble jo overkjørt av Molde selv om de vant 1-0. Så, men han har ikke straffer, Finne. Og det tror jeg kanskje Gullbrandsen, det var Gullbrandsen jeg tenkte på i stad når vi snakket om. Nå kom jeg på det. Jeg tror at Gullbrandsen tar straffer nå, fordi han satt en straffe mot Brann, og den var, altså det var en aura av selvtillit. Det så så trygt og godt ut, at jeg kan ikke se for at han ikke skal ta neste straffe. Det må være hvis Berisha starter, og at de bare på en måte har han som førstevalg, sånn som de har hatt, fordi at han har en veldig bra rekord. Da det kanskje Berisha som tar det, men det kan fort være Gullbrandsen uansett, altså. Fordi han liksom, han nummer en der nå, og det har et eller annet med den der rangstigen i garderoben. Jeg tror det naturlig at han tar straffen nå. Så det gjør at Gullbrandsen kanskje bikker det hakket over Finne for meg da. Men jeg føler det sånn, det maks 55-45 liksom, i hodet mitt, fordel Gullbrandsen. Så runde tre, så det de tre, som eller de fire kanskje da. Grønbekk, Jens Petter Hauge, Gullbrandsen og Finne. Og alle bra valg liksom, så det blir spennende. Mm. Runde to er jo kanskje litt tricky da, men det er jo der det gjør mest vondt å ikke stå med trippel Glimt, for å si sånn. Har ikke Glimt Viking, har ikke de også pleid å bli sånne målfester nesten hver eneste gang? Ja, 67 mål stort sett hver gang. Ja. Så det er stort sett at Viking leder, og så vinner Glimt til slutt. Det er sånn det har vært. Ja. Nei, så den kommer til å gjøre vondt, men der har jo Brann siste kampen på søndag, og det er alltid litt sånn deilig, du vet jo mange fantasy-spillere, at det er deilig å sitte med kapteinen i siste kamp. Så Hamkan borte føler jeg sånn, jeg vet ikke, det kommer an på første kamp. Der er jeg igjen på mest sannsynlig at jeg heller Finne kanskje, men FFK er bra. Nei, jeg vil heller ha hjemmekampen til Finne da, enn borte. Ja. For så der vipper det kanskje 55-45 andre veien da, i hodet mitt akkurat nå da, så kan det endre seg. Men Jens Petter Hauge, som man har han mot Viking, så, og Grønbekk også, er det også aktuelt, ikke sant? Så det er veldig åpent, og det er det jeg synes er så jækla, altså jeg synes det er kjipt å miste Pellegrino fra ligaen, men fy søren som det åpner opp kapteinsspørsmålene, altså det blir jo 5 minutter mer om kaptein i hver episode før hver runde, fordi det faktisk er et reelt valg, og det har det ikke vært alltid, det har bare vært sånn du setter på Pelle. Det er godt vi har to kapteiner til å lede oss da gjennom sesongen. Takk for det. Ok, vi går tilbake på spørsmål. Skal vi se her. En som spør om hva vi tenker om, ja, Kornvik i Brann eller annen 6,0. Vi kan jo ta den der siste Brann-spotten, bare sånn veldig kort hva du tenker om det. Ja, det er litt tricky det der, synes jeg, Saur. Det er et vanskelig landskap å navigere seg i. Vi hadde jo mange av oss Felix Homyre fra start i fjor, da han så bra ut om vinteren, og han har jo egentlig bare blitt en bedre og bedre fotballspiller, og enda mer målfarlig også, så bra ut i vinter, så det var utrolig beleilig at han fikk den skaden sin, som setter han ut en stund. Han har jo den samme prisen som disse her smågutta jeg har på laget, så ja. Det ville nok vært ganske selvskreven i den bracketen der, altså. Så det er derfor jeg driver og snuser litt på for eksempel en Kartum til samme pris, 6,5. Klarer han å snike seg til en startplass i generalprøven? Heltmen Nilsen til 6,0. Ja, han er jo en defensiv midtbanespiller, men han har målteft på dødballer, som blir slått av Soltvedt veldig godt. Han hadde mange straffemål, men han hadde også en del sånne krigemål.
Ja, så, han hadde det. Men det er et spørsmål om man skal liksom, det er litt som Patrick Berg i Glimt også. Skal man bare ha for å ha? Ja, jeg føler, nå som han har mistet straffene, så føler jeg nesten at jeg heller vil ha Patrick Berg, men med Patrick Berg så er det mer den der, at jeg sitter, eller er vel Amen som har peppret løs, og jeg bare har tatt det til meg til slutt, at det der å blokke, Amen vil ha tre dyre offensivt fra Glimt, sånn er det bare. Så han har jo lyst til å bare ta rike onkler rundt tre. Jeg tror ikke han kommer til å gjøre det, for han skjønner at det er dumt, mest sannsynlig, men han får vondt i fantasy-sjela si, ved å bare ha en Glimt-spiller offensivt. Så, ja, skjønner. Nei, men Berg har det langs... Vi snakket om Kovrig, han kjenner ikke så godt Dagfinn, så hvis du har noe på ham, så tar jeg gjerne imot, altså, for han er litt sånn ubeskrevet blad for meg. Nei, jeg skal ikke si meg noe ekspert, men jeg sjekket jo han før sesongen, og underliggende tallene for hvor han har vært, har aldri vært noe bra. Så vi hadde han jo nesten på 5-5, vi altså, før vi måtte dra han opp til 6 på slutten, og det er jeg glad for å gjøre, fordi han er verdi til 6 nå, sånn som det virker, fordi han startet som høyre indreløper nå sist mot Molde, og Kartum venstre indreløper, begge spilte 90, om jeg ikke husker feil. Vassberg startet da fordi Helte Nilsen hadde vært syk, nå spilte Helte Nilsen andre gang. Kom inn for Vassberg. Så spørsmålet da er, slik jeg tolker det, er at Kornvig og Kartum kommer mest sannsynlig til å starte, og så kommer Vassberg til å komme inn for en av dem. Fordi Helen Nilsen kommer til å spille hele kampen. Så det er det som er situasjonen. Jeg er spent på hvem som går ut i generalprøven mot, jeg tror Sogndal. Men jeg ville tippe at de bruker den aktivt for å drille en elver, så vi får nok fortsatt noe informasjon der. Så nei, det jeg så med Kornvig mot Molde var at han prøvde å komme seg inn i boks på bakre stolpe, fordi Heggebø trakk helt inn i boks, Blomberg, ja, var vel venstre. Så han prøver å lure seg inn på bakre da, og han har litt sånn fysikk ved seg, litt sånn bredskuldra og, ja, det er ikke fantastisk oppløsning på de. Ja, han er jo hentet som en slags erstatter da, så... Ja, vi får se, han er jo altså, du kan ikke gå så veldig galt med 6-0, så det er uansett på en måte så lenge han spiller, men det er det vi må se i siste kamp. Ja, og det er min konklusjon så. På noe som ble stilt her da, at jeg holder foreløpig den siste brandspotten åpen, for å kunne kaste meg på noe inn mot runde 3 med fare for å rett og slett gå feil da. At det heller går for de som er med nailed i sitt lag. Ja, det synes jeg høres det ser fornuftig ut. Vi får et spørsmål her om beste til 6-0. Det er jo mange på 6-0 her, men du har jo vært innom noen, og Kornvig er jo en fin kandidat der. Altså, det er mye spennende. Det er jo mye spennende i Haugesund også, for så vidt, til 6-0 der, men det er liksom ikke timingen for det med den dobberen. Filip Jørgensen 6-0 i Odd er jo sånn trygt valg. Altså, han har vel 16 og 18 bonuspoeng i de to siste sesongene, og 11 før det her, så det er jo, altså, han er ganske god i fotball. Fikk 11 målpoeng i fjor, så det, han er jo litt, kanskje typisk litt under, eller han er kanskje ikke undersnakket, for han har valgt 10-11%, men jeg har lyst til å, igjen, vi får se Sandefjordkampen, ser han mye bedre ut enn Tvelde, så er det fort dit man går, altså det kan snu så fort. Ja, det er så, mange av disse 6-0-spillerne er egentlig sånne spillere du ville hatt hvis du skulle satt et lag for hele sesongen. Yes. Du har for eksempel Herman Stengel her, som helt sikkert kommer til å raske med seg flere tosiffra runder med frisparkskåringer, straffeskåringer, dødballassister. Ja, det tror jeg. Ja. Så jeg synes ikke det er dårlig valg å bare ha på midten for å hanke en poeng, altså. Jeg synes ikke det. Ja, enig. Spørsmålet er om, det er jo Kornvig, Helte Nilsen, Rask, Ødegård, Markovic, Nientue. Niklas Ødegård vil ha ikke gått. Han har akkurat kommet til HamKam. Ikke naturlig at han nødvendigvis skal bare gå rett inn og spille masse 90 minutter. Der må man bare ha is i magen. Eventuelt ta han inn til runde 3 hvis han ser fantastisk ut i to runder. Men det er to tøffe bortekamper, så for meg er det liksom foreløpig no-go. Markovic i Sandefjord der. Da er det skade på Al-Sayed. Men med en gang han er tilbake så lever jo den... Jeg synes ikke man skal gå dit. Nientue sammen med KBK. Sivertsen på venstre kanten der er bedre, men litt dyrere, men mye bedre. Så, eller Willumsson på straffer. Nei, jeg vil ikke gått dit. Av de her så føler jeg, av de han har nevnt her, Kornvig, Helten Nilsen, Rask, Ødegård, Markovic og Nientue, så er det Kornvig og Rask som er øverst på min liste akkurat nå, og så Helten Nilsen nummer 3. Og her vil jeg igjen sagt at dette er mange spillere som ikke har så mye erfaring på dette nivået. Ja, godt poeng. I en første runde setting, når du skal starte sesong, gå fordi du vet har erfaring her, mitt råd, ass. Det viser seg at det er lurt.
Ja, og da, og det som også et faktor da, hvis man går litt trygge valg, folk som du vet fast i laget, som har spilt Eliteserien eller på et bra nivå før, ikke bare nødvendigvis det der med at du har spilt på nivået før, men at du faktisk, du kjent med lagkammeratene dine, altså den der relasjonelle biten kjemperelevant, så jeg støtter den, og det som også veldig fint hvis man har en trygg base, at det mye lettere å hoppe på de tingene som man har lyst på, fordi at du må ikke drive med redningsaksjon, og sånn, ja, du nikker anerkjennende her, se, så... Ja, for det litt, i gåsøgene så er det litt kjedelig, ikke sant, å ikke gå for disse her hurra-spillerne som har akkurat kommet inn, og som kaster litt lands over ligaen, ikke sant? Men du får ikke noen stilpoeng i fantasy akkurat, så her må du velge de som er... hard working og som working for the points. Ja, jeg tror det også. Altså, så har man sett ting med egne øyne som man har lyst til å gå for, så går man for det. Det viktigste er at det her selvfølgelig skal være gøy, men jeg tenker, jeg liker den inngangen du har, den tiden kommer, har der. Altså. Den tiden kommer. Den tiden kommer. Det kommer til å komme så mange muligheter, og det er sånn som jeg har praiset så lenge, er liksom, ikke begynne å diffe med kaptein for å diffe når vi på runde 11 og 12 og sånn, altså det så mye tid, og selv om du føler at lagene like som alle andre, så det alltid forskjeller, det kommer alltid, man går litt forskjellige veier, og de forskjellene blir bare større og større utover sesongen, så tålmodighet, ja, det er en nøkkel her altså, det støtter jeg, skal vi se om det noe. Andre spørsmål her, en som gjettet riktig tre spisser på deg, Makki her i hvert fall, det bra kåla. Ja, ok, det her har ikke jeg tenkt så mye på, men Børvens skadehistorikk i Vålinga får meg til å ikke velge han fra start. Jeg skal innrømme at jeg ikke har full oversikt over den skadehistorikken, så jeg har fått med meg at han rapporterer at hodet hans er par og 20, og kroppen føles som et par og 20, så da, jeg vet ikke, men ja, nei, han er et interessant valg, men det er 1,5 million opp til Børven fra Kirkevold, som er klinkelag og mest sannsynlig straffer, og det er 2 mil fra Mava, som da er, det som er greia med Mava versus Kirkevold, er at de har tøffe kamper i nummer 2, han er konteringsspilleren, det er han som kommer alene med keeper, det er ikke Kirkevold, så jeg synes det er en litt artig diff, hvis man har lyst til å gjøre det, så det vil jeg bare nevne for å ha gjort det. Skal vi se her da, tror vi Ødegård går rett inn i elverne fra runde 1, vet ikke, jeg ville ikke tatt sjansen på å ha han på laget selv hvis han starter nå, så jeg ville holdt meg unna han. Han er også da den dyreste midtbanespilleren vel i Hamkam. Hvis jeg skulle gått en midtbanespiller på Hamkam, så er det Skjærgård. Han er ute på kanten når de forsvarer seg 5-4-1, og den høyeste av indreløperne, og beste spilleren, synes jeg. Så det min vurdering der. Jeg tror vi får til en liten Hamkam-spesial før seriestart. Jeg prøver å jobbe for det, så får vi se om vi får til det. Litt sånn som vi hadde med Odd og Thor Henrik Stensland da, som er journalist i Varden, god fantasy-spiller og skikkelig Odd-kjenner, så den episoden der fra før i dag, den vil jeg anbefale å høre på. Jeg håper lyden der ble ikke helt optimal, men hvis du venter på podcasten som kommer etter hvert, så blir nok det justert litt der i hvert fall. Og hvis du absolutt skal ha en Ødegård med i laget, så får du ha tunga rett i munnen i Hamkam-laget, for der er det to akkurat nå. Det er to Ødegårder. Så greit at du velger riktig. Jeg står helt stille for meg. En dobbelt A. Ja. Arne helt... Hodland Ødegård til 4,5. Så at ikke du tror det er han du velger da. For det er nok neppe en som får mye spiltid. Ok. Skal vi se om det er noen flere. Fanel til Velde ble matchvinner for U18 mot Sverige. Ser lovende ut, sier Kai Roger. Enig. Det er godt å se at han er frisk og spiller. Når kommer premiene på Eliteserie Fantasy ut? Skulle det være noe EM-tur i premie? Yes, sir, Andreas, det blir det. Det er bare det at det er noen småting som gjør at det ikke er inn i spillet, men det blir det. Det er tur for to til EM. Jeg tror ikke jeg holder meg til det her, men jeg tror det er sånn typ Spania mot Frankrike eller Spania mot Tyskland eller sånt, så det er juicy stuff, altså. Så det er bare å få naboer og alle til å være med og spille, for i år er det liksom, det er mulig å holde motivasjonen oppe og kjøre på, så det blir bra. Og så er det Samsung produkter flertall, hvis jeg har skjønt det riktig, så i hvert fall en solid TV der, så det blir veldig, veldig bra, det blir veldig, veldig bra. Skal vi show Kittolano, ja, du følger jo Lillestrøm godt, nå er det Simon August Sæter jeg spør, hva tenker dere om Kittolano 8,0?
da, nå går han fra usikker spilletid til å være klink I laget, sånn som han var I Tromsø. Mm. Jeg hørte noen snakket om at han kanskje var litt overpriset. Det jeg ikke helt enig altså, for han, som du sier, kommer nå inn I et lag nå hvor han litt, han blir en sentral brikke. Så jeg ikke får med at Lillestrøm vraker han på noe som helst måte. Han blir jo en del av dette apparatet rundt Thomas Lenn Olsen, som kan sende stikkere, motta flikker. Altså. Jeg ser for meg at han kommer til å bli kjempeverdig på sikt der. For hadde det ikke vært for at ja, pengene litt sånn problem I starten, så hadde jeg jo gått han kanskje til og med fra start. Jeg har han godt stykke over Åsen, altså, rett og slett fordi at han mer målfarlig. At Åsen liker mer den servitørrollen og holder seg litt lenger tilbake I banen. Ikke tror han mye mer bevegelig og snik I boksen. Jeg følger deg 100% på det resonemanget der. Skal vi se... Ja, hvem spiller på vingene til Brann av Varming, Castro og Blomberg? Husker du I fjor, vi alle satt med Felix Holmyr og Børsting, ble heit, fra Ian Johansen her. Håper vi skal få enda mer Brann-info fra den kanalen her før vi kommer til seriestart, men det også et spørsmål seg. Nå startet Blomberg og Heggebø på kantene sist. Ulrik Mathisen, som vi ikke må glemme, 6,5 eller, nei, 7, ja, nå, det her burde jeg huske, men 6,5 eller 7, han har hvertfall spilt ganske mye. Ja, han har spilt ganske, ja, vi dro den opp faktisk sist 3 dager før fristen vårt pris der, så dro vi den opp på 7. For han har spilt mye I vinter og sett bra ut, men det har vært noen smågreier der som gjorde at han ikke spilte sist, så han ble liksom hvilt da. Så jeg synes, foreløpig synes jeg kantene til Brann for vanskelig å involvere seg I. Fra start, og da jeg litt der at jeg heller vil enten gå på en annen spiller, eller bare velge det I runde 3. Men hvis jeg måtte valgt nå, så hadde jeg gått Blomberg, fordi Varming har hatt en del skader, som gjør at jeg ser på han som nå en sånn perfekt spiller de siste 35 minuttene, og gradvis får mer og mer spillstid, men jeg tror ikke det blir nok minutter til at han verdi, men at han har det høyeste taket der, det tror jeg, fordi Castro jo skadet, og tror, han også har det høye taket med målpoeng, men jeg tror ikke det blir nok minutter på han. Varming har sett sånn topp, når han bare glir forbi folk, det helt nydelig å se på, sånn at I det brandlaget der, når han virkelig har kroppen sin 100%, da blir det sinnssykt bra. Men jeg føler det litt prematurt å gå på han nå. Spennende. Jep. Skal vi se. Hvordan blir bonuspoengsystemet I år? Fra The Man, The Myth, The Legend, Lord Clifford. Clifferen. Bra. Godt spørsmål. Vi jobber med å få det inn I reglene nå. Det gjort en avtale med... skal vi se. Nå må jeg starte fra riktig her. Opta har jo stått for statistikk I spillet siden det startet I 2017. Det gjør de også har gjort I FPL, så vidt jeg vet. De nå ute av spillet. Vi, sier jeg, har byttet til NTB. Jeg hadde en god prat med 3 stykker derfra for 2 dager siden. Altså det dyktige, oppegående folk som virkelig vil at det her skal bli bra. Og vi har da på en måte gjennom NTB som har gått via noen andre fått inn et nytt bonussystem. Det ble ikke aktuelt å bruke TV2 sine kommentatorer eller NTB sine live skribenter. Jeg synes ikke det var en sånn veldig god idé heller. Så det blir et algoritmesystem som I hvert fall skal være bedre enn det som var I fjor. Og så det et, det som kult at det et algoritmesystem som vi kan utvikle videre de neste årene. Vi kan legge til ting, vi kan justere det sånn at det blir unikt og bra for Elitserien Fantasy. Så jeg har veldig tro på det. Og jeg tror I hvert fall det som blir I år blir ok. Det ikke sikkert, det fantastisk. Vi får se. Men jeg tror det blir bra nok. Det blir ikke de store glitchene som var I fjor, som at det var spillere som spilte 5 minutter og slo 5 av 5 passninger og ikke noe mer, og fikk bonus. Og det var jo da rett og slett bare et utrolig dårlig bonussystem som vi måtte gjøre noen tweaks på for å bare redde din utsesongen. Så det blir bedre I år. Jeg har veldig troa. Men sånn at jeg kan liksom si det kommer til å favorisere de eller de spillerne, det kan jeg ikke. Det vet jeg rett og slett ikke. Så det blir vanskelig å si, velg spillere som gode og skårer mål, så går det bra, tenker jeg. Altså spillere som har gjort det bra I bonussystemet her før, som folk anerkjenner som gode spillere, som andre statistikkleverandører, som fotmob, sofascore og så videre, rate spillere høyt,
det är mest sannsynligt de som kommer att ta bonus I år också. Det är lång tanke där men jag hoppas det kommer in I spelet väldigt snart alltså så ska vi ska få det tydligt in I reglerna. Det jobbas med. Det jobbas på spring. Spännande följe. Jep. Nu ska vi snart strax runda av. Ja, när Kåres vinnaren EM-tur. Ja, det måste ju bli för EM. Så det är väl vi avslutar den konkurrensen I runda 11 är det väl så ja, till och med runda 11 där. Riktigt. Ska vi se. Är det to sikre på å brenne chipper så tidlig I sesongen, kan jo være bedre runder I sluttfasen også. Det et veldig godt spørsmål, og det på en måte dessverre litt sånn I Elitserien Fantasy at de lagene som har kvalifisert seg til Europa, som skal spille kvalik, de har mulighet til å flytte kamper fra sånn typ runde 20-ish til runde 3 nå, det har vært runde 4 tidligere, Og da det dobbelt med gode lag. Og da det naturlig å bruke chip. Det har vært den parkerbussen har vi brukt før med 5 forsvarsspillere. Den jo ute av spillet. Men altså, så det vil komme andre dobler mest sannsynlig. Men jeg vil ikke satse på at de penere enn de som kommer nå. Men det gjelder Brann og Molde da. Jeg vil at folk må ha litt moderate forventninger av hvilke poengskår de kan få fra Odd og Hamkam. Det det jeg tenker. Hva tenker du, Eivind? Nei, det oppsummerer godt når du nevner parkerbussen, så får jeg nesten litt sånn gåsud, for det jo gode minner fra, med 3 branngutter der. Så selv om jeg vet at andre får grøssen ja. På samme ord. Så. Ja, og det er jo det som måtte er sånn fra... Ja, det er litt kjedelig at det må bli sånn at du må liksom bygge opp så mye opp mot disse chipene I starten. Ja. Men jeg enig med deg, at ja. Det ikke så mange veier utenom. Det så vi I fjor. Nei, og det derfor jeg synes det viktig at vi kommuniserer det tydelig, fordi at sånn fra spillet sin del, så det jækla kjipt at folk faller, halvparten faller fra runde 4, fordi at de 100 poeng bak på grunn av at de ikke var klare over at de burde kjørt 2 spiserush. Så sånn at vi begge to jo da 2 av de 3 på topp 3 på Hall of Fame, og vi begge veldig klink på at vi skal kjøre spiserush, så lenge det ikke skjer noe spesielt. Så det en veldig tydelig anbefaling fra oss, og så vil det komme masse muligheter til å gjøre kreative ting, men jeg vil ikke kødda med det nå, fordi plutselig så har du bare så mye vann I båten at du ikke gidder noe annet enn å bare prøve å svømme, liksom. Og da har du ikke sjans når vi sitter der med årer og bare durer på. Eller motor I båten, eller hva faen. Ja, nei. Så der det rett og slett bare planlegg for spissrush og dobberen I runde 3, og så får vi se litt når man skal spille wildcard, det kommer til å bli interessant, det skal vi snakke litt mer om neste uke, tenker jeg. Kult. Hvordan vil du ranke Kittolano, Åsen, Skogvold på midtbanen til Lillestrøm verdimessig? Du har jo Skogvold da, så det sier jo, det kanskje det trenger ikke være at det det beste, men at det I hvert fall det som passer laget ditt da. Ja, nei, dette kult, kult spørsmål, og det gøy. Jeg tror det kan bli mye verdi I Lillestrøm, altså selv om jeg litt sånn farget av at jeg bor her på Romerike og litt på Åråsen. Men vi var jo innom det styrkeforholdet Kittolano og Åsen. Det jo lite som skiller dem på pris, og det ikke sikkert at det kommer til å skille så mye mellom dem når vi skriver november-desember heller. Men jeg føler at I hvert fall måltrusselen til Kittolano større da. Og de kommer til å få like sentrale roller og lite truet på tid. Skolen jo tross alt bare 19 år og har jo til gode å på en måte slå helt igjennom. Så selv om jeg kommer nok til å stå med han fra start, så det nok Kittolano som nærmest laget mitt på wildcard, tenker jeg. Sett at ikke Skove bare kline til fra start, da. Det jo noe litt annet. Det, må vi liksom, det har vi ikke snakket om så mye her nå, men jeg føler det også en sånn greie I Norge at vi legger så mye I treningskamper. Man må ikke glemme at det gjerne en tid hvor de litt mindre etablerte blomster og skal vise seg frem. Og så kommer første serierunde, og så de gamle sluggerne, da de skodd, ikke sant? Da vet de hva det går I, og så finner de formen på litt sånn mirakuløst vis, ikke sant? Sånn det I breddefotball nå, vet du? Akkurat ja, samme sant. I 4. divisjon. De vet hva som kommer, så du skal ikke se borte fra at Åsen også plutselig står der med 2-3 målgivende mot KBK, altså. Så, ja, det ikke umulig. Det viktig å stresse det der. Ja, jeg enig. Jeg har Kittolano som nummer 1 på min liste, og så mer åpent der, men jeg får ikke på. Jeg har den ikke inn I laget, jeg får det ikke til å gå opp rett og slett med den dobberen, så blir det wildcard-mat. Ja. Kan du bare rulle opp laget ditt en gang til, så folk kan se det før vi runder av? Jeg tror hvis folk har full skjerm at det skal være mulig å se dette her, så skal du få lest opp en gang til før vi avslutter etterpå.
Men først siste spørsmål fra Speedy. Hva tenker dere om høyrekanten i Glimt? Både Sugell og Sørli kan virkelig bli god verdi om vi får en klar ener i det ener der. Hva du tror? Ja, litt for farget av den der missen på åpent mål Sugell hadde mot Ajax. Det var altså så grusom å se på. Jeg håper han har gode folk rundt seg, så han ikke blir gravd ned. Men jeg liker spilleren. Han skuddvillig og direkte, så... Jeg håper litt at han får finne veien til formen igjen, altså. Og Sørli litt mer sånn, jeg vet ikke helt, altså. Jeg tror det skal litt til før han på laget mitt, da skal han være veldig klink. Så, men jeg liker typen av, jeg synes det nesten litt rart at ikke andre laget bare prøvde å hente han, rett og slett. For han virker bare så... Det skadende. Tror jeg skadende. Ja, Sørli tenker du på? Ja, Sørli, ja. For han liksom... Ja, jeg tror han snakker Sugell, ja. Ja, Sørli, ja. Han også sånn veldig lojal lagspiller, ja. Det jo, ja, han har hatt en sånn lang skade, men jeg tror fortsatt de har litt troa på han i Glimt. De har ikke liksom, jeg skal si, gitt opp helt enda. Så, men jeg føler det 100%. Jeg føler Sugell er den som har høyest tak hvis han har få orden på kroppen og blir klart førstevalg. Og da han trenger å ta et lite steg for å være det, og bli det, og heve seg litt. Jeg er ikke 100% oversikker at han over... Jeg er ikke sikker på at han kommer til å lykkes i Glimt, men det er et åpent spørsmål, litt sånn 50-50. Så, men han har den der direktigheten, som du sier, at han går på skudd og truer direkte. Så. Ja, men jeg, igjen, vi går ikke dit nå. Det, vi tar ikke sånne sjanser i starten. Det, det kommer tiden for det. Mm, det er ikke nå. Ja. Ok, la oss ta kjapt igjennom det laget du står med akkurat nå, og så skal vi straks runde av. Ja. Da gjentar vi keeper-duoen med Selvik som første keeper, og så Hamkams andre keeper til 4-0, Østerått, som kan snike seg til en dobbelt om Sandberg skulle bli skadet. Bakere treer med Soltvedt, Haugen og Linnes, tre premiums som håper vil gi utdeling, og dermed da to 4-0 forsvarere på benken i Bjarnason og Mietinen. På midten så vil Grønbekk dra Lasse sammen med ungguttene Skogvold, Tvelde og Nypan med Ovusu til 4-5 på benken, som jeg vil ikke nevne engang i gjennomgangen, fordi at han ikke vil være relevant i elveren, men som er fin å komme inn. Han er vel kanskje den beste eller mest stabile 4-5 midtbanespilleren, med tanke på en god frisparkfot og en klink plass i laget. Ja. Angrepstrioen blir jo viktig da, inn mot spissrush. Det er Finne og Gullbrandsen premiums, og så Kirkevold som en billig joker. Det er laget mitt, Alfin. Nydelig. Nei, det her ble kjempebra. Det ble som jeg forventet litt lenger enn jeg forventet, til å si. Så, men vet du hva, det er bare en kjempegod prat. Veldig kult med spørsmål på direkten her. Ja, takk for å se på live. Ja, helt kanon, og så er skikkelig hyggelig å ha deg med andre gang, altså Eivind, det blir ikke siste gang, så det er helt tipptopp, altså. Ja, veldig stass, så nå gleder vi oss til seriestart, det kribler. Det gjør vi. Så folkens, ta og følg Eivind Tvete på Twitter, følg To Kapteiner på Twitter, meg og Amin er på Twitter, Elitserie Fantasy sin offisielle konto på Twitter, og så er To Kapteiner på Instagram, snart på Facebook, og kanskje litt senere på TikTok hvis vi klarer å lære oss hvordan det fungerer. Så følg med, folkens. Ta gjerne og gi oss videoen en like, eller rate, og abonner, og alt det greiene som hjelper oss veldig mye. Det setter vi kjempestor pris på. Så hører dere fra To Kapteiner om ikke alt for lenge. På gjensyn. Hei nå.